Tidens Tour de France presenteres I samarbeide med kaffe fra Solberg og Hansen, klokkene fra Seiko Prospect-serien og sportsbriller fra Northug. Velkommen skal du være til Tidenes Tour de France, podcasten der vi tar for oss de gamle, legendariske Tour de France-utgavene og har med oss fete folk I studio. Jeg Hanso, og du Jarle. Det stemmer. Ja, det henger litt der. Ja, ja. Så får du ikke tenkt, han alene I studio I dag? Jeg kan jo si at jeg jo redaktør for ProCycling.no, og jeg har gått med på å lage denne fete podcasten som vi kaller Tidenes Tour de France. Ja. Du hørte som om noen stod hadde en gønner til hodet ditt, det du sa der. Ja, du har jo det. Jeg har det. Jeg har det. Da har jeg kontroll på det. Og vi, det jo kjempemoro. Det drømmesommeren min. Jeg får henge med deg, Jarle, det synes jeg gøy. Men det kanskje enda gøyere at vi får snakke om noe som jeg synes kjempegøy, altså Tour de France og de gamle utgavene som jeg husker, og som vi kommer til. Vi skal snakke om noen utgaver som ingen av oss, I hvert fall ikke jeg husker, jeg var I hvert fall ikke født engang. Vi skal snakke om Tour de France 1989 I dag. Det var året før jeg ble født. Hva husker du fra 1989 egentlig? Ikke, altså utenom Tour de France. Altså generelt, du husker Tour de France, men du har glemt alt Det året etter fotball-EM I Nederland, hvor Nederland hadde et utrolig bra lag bestående av Ruud Gullit, Marco van Basten, Frank Rijkaard, alle gutta der. Alle Barcelona-trenerne? Yes, stemmer. Så gøy. Ok, dette en annen podcast med en gang, merker jeg. Vi må holde oss til Tour de France sykling, og I dag så kan du bare si det, vi sier det hele tiden, men vi setter veldig pris på at folk skriver til oss og aktive, altså det synes vi dritmoro. Fortsett med det. Og vurder podcasten, rate, gjør alt, det setter vi veldig stor pris på. I dag så skal vi møte en kul fyr. Jeg kjenner han jo ikke I det hele tatt. Du kjenner han her veldig godt. Vi skal møte Gino van Odenhove. Synes det var veldig bra, ja. Ikke så dum den. Belgisk sportsdirektør, jobbet for Joker-laget I Norge I mange år, og nå han sportsdirektøren til Edvald Boasson Hagen I NTT Pro Cycling. Mm. Veldig nøktern fyr, seriøs, kunnskapsrik, okay. Liker ikke å bli kødda med hvis det, det har med altså. Fagene å gjøre. Pokker, jeg skal prøve å be at my best, ja da. Ekstremt god taktisk skikkelig sånn sykkelhode ja det moro datamaskin jeg kommer til å stille mye dumme spørsmål eller bare så du kan ta avstand fra meg hvis du vil jeg har lært meg til å leve med det ja du har gjort det men vi skal jo nå ut til folket så jeg tenker det en god ting ja. Ja, en bra ting vi skal reise vi får lov å komme på Vestfoldsbesøk hjembesøk hos han bor I Tønsberg men vet du hva Gino glad I kaffe så vi må huske på en pose fra Solberg og Hansen Bra, smart. Hvem skal vi ta med den der? Han er litt sånn streng. Ta det saken da? Nei, man kan ikke ta med hvis han litt sånn hard. Oh, ja. Den der black espresso, den ja. Oslo. Det litt sånn, du røff. Den grov. Ja, den grov den. Ja, ja. Ja. Du kjører du. Ja, kjører på. Da drar vi. Vi klare. Jarle, du klar. Vi kommet ned til idylliske Tønsberg. Her vi sitter I... ser utover den flotte sommernaturen her. Og vi I huset til selveste Gino van Odenhove. Det riktig uttale? Ja, det var ikke så dumt. Akseptabelt. Det var bra at du ikke kalte den for Gino, som du pleier. Ja, det har hent at jeg har... Men jeg har lært meg det nå. Jeg har lært meg at det Gino som gjelder. Og Gino, du for de som eventuelt ikke vet det, så du akkurat nå, så du sportsdirektør for Team NTT. Tidligere Dimension Data, altså sykkellaget til Edvald Boasson Hagen. Ja, det stemmer det. Så jeg I min tredje sesong. Så, ja. Eller ja, det jo litt spesielt sesong I år da, men ja, så... Og så du, altså, dette, jeg kjenner jo ikke deg så godt. Jarle kjenner deg litt, så jeg har hørt liksom noen ting, men som Jarle satt meg I bilen, jeg prøvde å få litt info, så sa han sånn, spør han om det selv. Du er belger, egentlig. Jeg det. Så jeg flyttet til Norge I 99. Ja, hvorfor flyttet du dit? Nei, du jo ung, og du vil gjøre noe annet. Og så jeg hadde mye kontakter eller venner, å si det sånn, i Sandnes sykkelmiljø. Ja. Som jeg traff I Belgia, og
ble gode venner, god venn med, med Stig Kristiansen som syklet I Belgia. Så begynte jeg å besøke Norge I en del anledninger, og så bestemte jeg meg, etter de spørte I Sandnes om jeg kunne hjelpe dem litt I klubben. Bare tok jeg alt sammen og flyttet hit. Ja. Det skulle jeg gjøre ett, maksimum to år. Og så tilbake til Belgia, for at Belgia, sånn mitt inntrykk da, jeg har jo ikke vært der, det jo en langt mer sykkelgal nasjon enn Norge. Det var det, eller jo, det det. Så det var egentlig den største utfordringen da jeg kom her det første året at jeg savnet syklingen. Ja, for på den tiden I 99, da var jo ikke sykkel så. Nå begynner det å dra seg opp I Norge også. Det var ingenting. Ingenting. Nei, det var helt forferdelig. Ja. Så, nei, men det var jo det. Så det. Men hvordan dette I Belgia? Fordi mitt inntrykk at vi, sånn som at det sykkelhelten I Belgia, det som langrennshelten I Norge. At det sånn Klæbo og Nordtug, at man blir hyllet på den måten. Ja, helt klart. Så det har jo vært alltid sånn, så jeg kjenner ikke noe annet. Ja. Så jeg har vokst opp med det, og det har vært sånn det siste, jeg tror, skal ikke si 100 år, men ja. Det har vært her hele tiden. Hvem den største? Det Eddie Merckx? Største belgiske? Ja, Eddie Merckx størst, ikke bare I Belgia, så han bare størst. Ja, ja, ja. Ja. Så, men det går jo I perioder, så du har jo perioden Merckx, og han blir jo hengende hele tiden. Ja. Hvem den største rockestjerne? For du har hatt sånn der Johan Museuv, du har hatt Tom Bonn. Ja, jeg tror Tom Bonn nok vel det største vi har hatt I de siste 20 år, så ja, han var virkelig ikke rockestjerne. Jeg har fortsatt litt rockestjerne, men ikke så mye sykkel. Så per I dag har vi ikke sånn den helt store. Vi har Van Avermaet, Gilbert, så det sånn litt store stjerne, men ja. ikke på nivå Tom Bonn. Nei. Så I klassikerne snakket vi om 2-3 mann I 10 år, og det var Cancellara, og det var Bonn. Ja. Så, ja, det var helt bra. Ja. Tenk at du ikke sier at Gilbert det helt store. Ja, men han jo stor. Han jo stor som syklist, men han ikke samme stjernestatus som Tom Bonn. Okay. Når vi først inne på Gilbert, vinner han det siste monumentet? Klarer han Sanremo? Jeg tror det mulig. Altså, ja. Vi har sett hva han I stand til før, så når han setter seg noen mål. Så problemet når det kommer I Poggio, så alle vet at Gilbert vil vinne. Ja, ja. Og at han 40 år, det ikke? Altså. Jo, men det har litt å si, så han bra. Han fortsatt god nok å kunne klare å vinne Milan Sanremo, og jeg skal være ærlig på det, det hadde vært litt kult om han hadde klart det. Jeg elsker sånne hegemonier, når folk blir sånn gigantiske. Det synes jeg helt rått. Men dette NTT, du sportsdirektør for et proflag, World Tour-lag, som nå har det vært korona. Hva skjer med NTT nå? Hva gjør man som sportsdirektør under korona? Nei, vi jo I en veldig spesiell situasjon, akkurat som alle andre I sykkelsporten og I det andre, la oss si, livet. Så det kom brått på, egentlig. Så jeg gjør mitt siste løp I Belgia 3. mars med ja. Feile fra, eller Le Samen, som de kaller det. De kaller det I dag. Så kom jeg hjem, og så var det egentlig bare å vaske tøy og pakke kofferen igjen og reise til Tirreno Adriatico. Og ja. det skjedde aldri, og siden da har jeg vært hjem. Ja. Så, hva gjør du da? Altså, nummer en, jeg kan ingenting. Hva gjør en sportsdirektør? Altså, et vanlig år uten korona? Hva oppgaven din? Ja, faen, Jarle, hvem har du tatt med her? Og ingenting om sykkel. Og hvor mye tid har vi her? Jeg er kjempeskjerrig. Ok, ta kortversjonen da. Nei, men det egentlig ikke et ganske bra spørsmål, for jeg tror det mange folk som ikke vet hva en sportsdirektør gjør. Altså, personlig liker jeg ikke det ordet direktør, men på den andre siden, for eksempel når jeg på et sykkeløp, sportsdirektøren han som har overordnet ansvar over alt I laget. Ja. Så alt fra hva som dreier seg om taktikk, logistikk, egentlig daglig leder for et lite bedrift som reiser rundt. Så, ja. Og for å kunne gjøre det veldig bra og 100% riktig, kreves det mye forberedelse. Ja, men du sitter også I bilen og følger rytterne når de sykler disse ulike rittene? Ja, helt klart. Så, det du som sitter på radioen? Ja, noen ganger det meg, eller det kollegaen min. Ja. Så det en regel I World Tour nå at vi må alltid være to. Okay. Så I prinsippet han som kjører bil skal ikke snakke til ryttere.
Nei, men vi snakker jo til dem begge to, men det alltid en første... Ja, de faen selvfølgelig, egentlig. Ja, ja, sant. men det alltid hva vi kaller en første sportsdirektør og en andre sportsdirektør, og en tredje i Grand Tours. Og så det en første sportsdirektør her, sånn overordnet på alt som har med taktikk å gjøre. Ja. Og så det jo naturlig da at det han som snakker med Rutre underveis. Ja. Så men egentlig når vi kommer i bilen er mest av jobben gjort, så det er jo spesielt forberedelsene som krever mest. Man må kjenne til løypene, konkurrentene, alle faktorer som spiller med og man kunne vinne løpet. Mm. Ja. Og så i tillegg har laget delt opp i små grupper, så jeg har 5 ryttere jeg følger opp. Sammen med trenerne dem, så jeg lager ikke treningsopplegg. Hva er det du følger på i NTTN nå? Det er Edvald og Rasmus, de to norske. Det er ganske naturlig. Jeg står nærmest dem. Og så er Reini van Rensburg, Jay Thompson og Ryan Gibbons. Ja. Så jeg har faktisk 3 sørafrikanere og 2 norske. Ja, kult. Ja. Det som er litt ok med det er at alle er klassiske ryttere, så jeg ser dem ganske ofte også. Og det er egentlig... Ja. Jeg har prøvd å påvirke når jeg startet der, for det hadde jeg forskjellige ryttere som kjører forskjellige løp, og det blir litt vanskeligere, og vi har kommet mer til sånne kompakte grupper. Da. Ja. Så, og da snakker vi litt om taktikk, om trening, om planlegging, sånne ting, og det er egentlig mer sånn litt mental coach, ja, da. Eller sånn en liten ekstra hjelp, for jeg har sånn trekant med coach, rytter, sportsdirektør, som følger opp rytter når vi har dialog og møter. Er Edvald et slagør? Blir det noen bra resultater? Ja, sånn, Edvald er alltid slag. Ja, det er alltid slag. Det er det som er problemet hans. Så. Men ja, jeg tror det ser veldig bra ut. Ja. Det har vi sagt mange ganger, men man må vite når vi kommer i de finalen i de klassikerne, det er skyhøyt nivå. Så det er små detaljer som avgjør om du er med eller ikke med og kjempe om seier, så det er ganske mange ting som skal klaffe. Ja. Det er bra, da har vi lært litt der. Var ikke så... Er det noe jeg har glemt å spørre om, Jarle? De har ikke noen unnskyldning i år, de norske, tenker jeg, med dårlig treningsforhold, og de norske bør være top-notch fra starten, for italienerne og spanjolene sitter som sånne burhøns på rulla, sånn som vi pleier å gjøre om vinteren. Så, ja. Men nå har de norske hatt all verdens tid og mulighet til å trene seg i god form. Ja. Så vi får se. Få på det. Blir Tour de France å høre, Gino? Siste her før vi skal knekke i gang med det vi skal prate om. På meg? Ja, blir Tour de France. Jeg står på liste, ja. Så jeg har tatt ut. Ja, men jeg tenkte på, men tror du det blir faktisk gjennomført? Det er noen ting helt annet. Så det tør jeg ikke å uttale meg om. Ja. Men du har jeg håper det. Så for oss er det viktig at vi kan starte sesongen og sette i gang. Men, ok, dette podcasten her heter jo ikke Gino van Odenhove, den heter Tidenes Tour de France, og det vi driver med er å gå tilbake, ikke sant, og mimre til de største utgavene av Tour de France i historien. Og i dag så skal vi hoppe inn i den vi har som fiktiv tidsmaskin, vi reiser tilbake, og nå skal vi reise ganske langt tilbake, er det? Jeg gruer meg nesten, jeg er ikke helt på hjemmebane. Vi snakket med Gino, han fikk lov å velge seg en versjon, eller kom med forslag, og han sier 1989. Riktig. Så jeg må innrømme at jeg måtte gjøre en god del research. Jeg har ikke alt det her i fingerspissene, men det har vært en veldig deilig reise. Jeg har funnet et enormt drama, og store personligheter, og lært veldig mye egentlig. Så får vi se om det står til laud når vi har professor Gino med oss her nå. Ja, jeg var jo ikke født engang, så dette her. Men dette har vært kjempestående, og det er jo en sagnomsust edition av Tour de France. Altså Tour de France 1989, og for et drama dette var. Det er jo helt spinnvilt. Jeg har sittet på YouTube og sett dette om igjen. Dette bør folk gjøre. Gå på YouTube og sjekke det ut. Vi pleier ofte å starte når vi går på disse editionene og ser på en måte, favorittene. Vi er i 1989. Hvem var de store sykkelpersonlighetene på den tiden, Rino? Det var mange. Så når man ser på den startlisten der, så jeg får fortsatt frysninger når jeg ser alle de lagene. Så fordi på det tidspunktet er jeg 17 år, så jeg har begynt å sykle selv, og du begynner å følge mye mer med. Og det var sånn litt grunn når Jarle spørte meg også hvilket år, og du begynner å tenke litt tilbake. Så jeg kom ganske egentlig umiddelbart på 1989, og det er forskjellige grunner. Så jeg begynner å følge enda tettere med, sitter på sykkel selv hver dag på trening og sånne ting.
Og jeg noen som gjerne visualiserer sykkelløp når jeg ute på trening. Og så, ja. Så den ene dagen du Greg LeMond, den andre dagen du en av klassiske rutterne. Ja. Men en annen grunn når jeg kom mer og mer i sykkel, og når det begynte mer å bli jobb, ja. Begynner du faktisk å følge med mindre. Så du mest opptatt av hva du driver med. Ja. Så jeg kan nesten ikke huske, jeg har vært leder i Maxbo Joker i 11 år. Ja. Og da nesten husker jeg ikke noen Tour de France, fordi de følger mye mindre med. Ja. Så det var sånn litt automatisk at vi kom til den versjonen, og så tilfeldigvis, eller ikke tilfeldigvis, er det den med den dramatiske avslutningen i Paris, hvor vi helt sikkert skal komme tilbake til. Mm. Ja. Nei, altså hvis vi tar litt favoritter da, så den største i forkant var jo Pedro Delgado, som vant Spania rundt, og jeg kan kanskje nevne det også, at det var litt annerledes kalender på den tiden der. Og med det så mener jeg at Spania rundt ble arrangert fra slutten av april og var ferdig 15. mai. Ja. Så der vant Delgado. Nå har de flyttet til høsten. Nå er det etterkant av Tour de France. Og så var det litt sånn som vi kjenner Giron i dag, fra 21. mai til 11. juni, så litt senere, der vant Fignon. Så det var jo to store favoritter i forkant. Ja. Og så Delgado vant vel Touren i 88 også? Så han var vel liksom defending champion når han kom inn i Tour de France 1989. Og hadde jo også der en positiv dopingprøve som ble dysset ned og hysjet bort. Ja. Så han var ikke så populær i Frankrike når han kom tilbake igjen. Og de lukta at der var det kanskje en juksemaker. Men det var jo litt på den tiden her da. Hvis du testet positivt, så var det mulig å få det til å forsvinne. Det var... Det var flere som har fått det, sier. Ja, det var typisk sånn maskeringsdop da, så det kunne indikere at han hadde brukt noe annet, men ifølge min research så testet han positivt underveis i 88, men slapp unna. Ja. Mens andre igjen ble kastet ut av Arite, så ja. Og jeg var kanskje innom LeMond, eller så tenkte jeg skulle si det, men han hadde jo en veldig spesiell inngang til Tour de France årene i forkant. Han ble jo nesten drept, egentlig. Stemmer det. Så han kom ut i en jaktulykke. Jeg tror det var med svigerbroren hans. Så, han ble skutt. Han ble rett og slett haglet ned. Ja. Så det tok mye revalidering, og vi så jo, når LeMond kom tilbake, så du en litt annen type rutter. Han hadde fått mye mer muskler, så han hadde trent seg opp skikkelig revalidert som han skulle, men det var fortsatt et stort spørsmål om han skulle klare å sykle på den nivå han hadde gjort før. Ja. LeMond vant jo Touren en del år tidligere, så den kjente La Vie Claire-episoden med Bernard Hinault. Riktig. Ja, 86. Ja, så altså med Andrew Hampson, to amerikanere, som begynte å røre litt i hegemonien til Bernard Hinault. Ja. Så vant den, og så var faktisk ganske bra en dagsrutter, bli verdensmester og sterk rutter. Men så det var veldig mye sikkerhet rundt LeMond da. Så i tillegg hadde han signert for et nytt belgisk storlag som heter ADR, ja. Som viste seg å være et stort luftslott. Et skikkelig møkkalag, veldig skjønt. Ja, møkkalag og møkkalag. Jeg tror det eksisterte i to år. I de årene vant de Tour de France, de vant Paris-Roubaix, de vant Flandern rundt. Og betalte 0 kroner i lønn. Det var det beste. Det gjør dem, og så jeg vet ikke om det er i dag. Det er folk som følger med på Sporza, følger noen sykkelsendinger der. Når vi hører kommentatoren, eller ekspertkommentatoren, José de Cauer, ja. I dag, han var sportsdirektør i ADR. Okay. Så han var sportsdirektør den dagen LeMond vant, og han har gått personlig konkurs på de greiene, fordi han er veldig samvittighetsfull, og han betalte mye av sine egne penger og holdt det laget i gang. Og så faktisk den turen de vant i 89 var personlig finansiert av José de Cauer. Ja.
Vad hade vi sånn, Johan, en ung Johan Museev cyklade på det laget, researcha mig fram till. Han var med det tornet året. Ja, det stämmer, så han började där, men det såg ju väldigt bra ut, så det var någonting det nästan inte hade sett i Belgien för och månne bli presenterat på och hela packa, men François Lambert som heter ägaren, allt var ju byggt på Lutslott, så det var inte pengar I det hela tatt. Vi må ta litt om Finjå også. Vant Tour de France I 83-84. Hadde kneskade I 85, så var ikke med I Tour de France. Litt tilbake igjen I 86, vant Flèche Wallonne. 87 så ble han 3 I Vueltaen og 7 I Tour de France, så da var han litt oppe der han skulle være igjen. Og I 89 så var han veldig bra. Ledet World Tour, kniva med Sean Kelly der, og vant jo da Sanremo og Giro d'Italia. Og kom jo til Tour de France som den store favoritten ved siden av Delgado. Ja. Og stilig fyr. Han med de brillene. Ja, var han stilig da? Var ikke det? Jeg synes det litt stilig. Ja, professor. Det var sånn litt, ja, de kalte han for professor, men jeg synes det var litt mer hippie, egentlig. Så. Men helt klart, det var litt utenom det vanlige. Det var stilig. Det var jeg går med rumpetaske, så det klart jeg jo litt... Så jeg traff faktisk Finjå. Veldig fin seanse for ja, mange år tilbake. Vi var I Frankrike og kjørte Paris-Corrèze med Max Bo. Ja. Og Finjå var litt med I organisasjonen. Og han, beste kompisen hans var, jeg kommer ikke på navn, var en kar som organiserer mye rallycross, I, ganske stort rallycross I Frankrike. Ja. Jeg vet ikke om dere vet, men det går noen ganger I snøen opp I Alpene, sånn små rallycross. Han var en kjent fyr, og han organiserte da Paris-Corrèze, og sammen med Laurent Finjon, som var sånn litt ambassadør for det. Ja. Og noen ting som ikke var uvanlig I den tiden, at vi vant en etappe, første etappe med Boasson Hagen. Ja, selvfølgelig. Og løpet hadde utviklet seg sånn at det bruddet var 12 minutter foran feltet. Ja. Nei, foran det første veltet, og så var det noen og 20 minutter foran hovedfeltet. Så det var meget spesielt. Ja. Og så den lokale organisatoren ville jo vente med seremonien til hovedfeltet kom inn, og da sa Finjå, nei. Så han, sånn med fingeren gjør det. Ja. Nei, det gjør vi ikke. Han gutten her, han har syklet fort nok. Han skal hjem nå, restituere. Ja. Han en stor talent. Han skal ha blomstene med en gang, og så det slutt her. Ja. Så det var mitt møte med Laurent Finjon I Paris-Corrèze, jeg tror 1996. Det kult. Ja. Han hadde brillene fortsatt. Ja, ja, han så jo prikklikt ut. Han kjører stilen, ja. Han holder på den. Han kjørte, fordi ja, han lever dessverre ikke lenger. Nei, han gjør ikke det. Ja, han døde av kreft. Han fikk kreft I, var det bukspyttkjertelen, eller? Ja. Ja. Jeg kjenner ikke til detaljene, men jeg vet at han ble syk, og han måtte gi opp... Jeg tror det var bukspyttkjertelen sitter den I munnen, eller? For jeg mener at han kommenterte, og så fikk han problemer med stemmen etter hvert. Nå har vi lagt på dypt vann, og jeg tror ikke bukspyttkjertelen sitter I kjeften. Jeg vet ikke. Eller svelget. Ja, pass, jeg vet ikke. Nei, jeg vet ikke heller, men dette jeg har sett nå I det siste datteren hans prøver å få litt minner tilbake på sosiale medier, så... Ja. Så det fortsatt mye snakk om Finjå, så veldig... Ja, hva skal man si? Legende. Men rast inn på de andre. Det et par andre favoritter også inn I ja, tåren. Ja, gjerne. Steven Roach blir nevnt. Han vant I 87. Syklet ikke tårene I 88, for han har sleipet noen kne på den tiden. Det har jeg lest meg til her. Mm. Men vant, han fikk andreplass I Paris-Nice, vant Baskeland rundt, og var I en fyr å regne med. Og så har du han der Charlie Motte. Hva uttaler jeg det? Charlie Motte. Vant Dauphiné. Og hadde en fjerdeplass fra 87-toren. Og så det en fyr som nevnes her, og du var litt inne på det, men Sean Kelly. Han ble nevnt som favoritt, og så tenker jeg, Sean Kelly, for meg, han var jo en sånn klassiker, nesten spurter, omtrent. Og så sa du nevnte tidligere med Greg LeMond at han var en god klassikerytter. Det virker for meg på den tiden, så var det mye mer at du gjorde litt av alt. At de samlingssitterne, de hadde en god spurt også. Ja, det var, sykkel var jo helt annerledes enn det I dag, så de fleste ruttere kunne det meste, de kjørte mange flere løp som vi gjør I dag, så det er mye senere at man spesialiserer seg. Liksom. Man spesialiserer seg. Ja. Det kan godt ha noe å gjøre med måten det forbereder seg da. Med medisiner. På medisnivå, så nå er det ikke mulig lenger.
Så när du satsar GC i Tour de France, du ser Froome köra kanske 30 löp i året. Ja. Så det har blivit helt annorlunda. Så det är en tendens vi har sett de sista, låt oss säga, 10 år. Som för min, när du ser mitt liv i cyklingen, är det sån väldigt lätt att se de ändringar. Ja. Alltså, helt klart, den första stora ändringen kom i 98 med Festina-skandalen, men då tog det fortsatt en del år för det renskat upp, och det var inte för, låt oss säga, 2004-2005. Så när man både i Italien och Frankrike kunde komma i fängsel för det man dopat sig på cykel, att ting verkligen ändrat sig först. Det hade ändrat sig redan på proffnivå, men också i de lavere rankinger, amatörrankinger i Frankrike och sånt. Och heldigvis när vi startade laget i 2005 kan man se att det var rimligt renskat i Frankrike. Och det var det att vi... Det var möjligt för de norska att vinna många fler röp, och det är också i den perioden man ser att folk begynner att specialisera sig. Ja, det funkar inte att vara bäst på allt. Nej, ja. Men du husker ju säkert detta PDM-laget, Gino, bättre än mig. De kommer alltså dit med Sean Kelly, som kan göra allt, som du säger, Steven Rooks och Gert-Jan Tøynesen. Alltså där snackar vi ganska stora profiler på samma lag. Hur fungerade det samarbetet där, och vad tror du plan deras var? Alltså Kelly var så god så han kunde nästan ha kört för en topp 5 i sammandraget, men så har du de klättergutta där i tillägg. Först lite runt PDM, vet du. Det var det stora laget. Det var det. Ja, det var det. Som inne hos idag, måste. Ja, det är nästan större. Ja, inte större. men verkligen det var laget. När du ser på de namnen, när du ser måten de uppförde sig, hvordan de såg ut i magen, hela grejen. Så min absolut första cykelbuxa jag köpte var en PDM. Ja, det var så mycket mer rockestjärnor än Ineos. Ineos är ju också rockestjärnor. Nej, liksom... det var inte sån rockestjärna heller, vet du. Det var ju... Sean Kelly var inte han lite annan, synes jeg er kul. Jeg tror det. Jo, han er helt sikkert kul, men jeg tror nok det er en av de mest seriøse cykelryttere som har eksistert. Det er ryttere som de hadde klasse, de hadde kompetens om cykel, og så jobbet de knallhardt, vet du. Så når du ser på det laget der som startet i Tour de France, Steven Rooks, Raul Alcala, så kolombianer, meksikaner, men med lite kolumbianska roots. Rudy Danens blev världsmästare i utsonomia och årtal 90. Ja. Så Martin Öhrli känner jag inte så gott, men där har Sean Kelly, solide Jörg Müller, alltså Gert-Jan Tøynesen med sitt långa hår och klatre. Och så en par hjälperyttare från Holland. Men Steven Rooks var väl också hävdad som. Ja, Steven Rooks, det var ju klasseryttare. Ja. Så när man ser bort från allt det tog till sig, men PDM, det var laget. Du ser de står på oss. Gode leger sikkert då. Väldigt gode leger. Helt sikkert. Og så, ja, det var ju faktiskt har jeg mött han som var manager i PDM i etterkant, etter PDM ikke eksistert lenger, og mange, ja, nesten 10 år senere har jeg møtt han i flere anledninger. Det var nederlenderen Jan Gisberts, og Jan Gisberts, han er ungdomskamerat med faren til Leonard Snuk, som er i dag sportsdirektør i Uno X. Og Leonard Snuks var selv en veldig habil landslagssyklist, og jeg var leder for juniorene, og så hver gang vi kjørte løp i Nederland eller Belgien, så kom Jan Gisberts på besøk. Ja. Og vi endte opp og kjørte et lagtempo i Acht van Bladel eller tre dagers aksel. Det er en veldig god uttale på de byene, Gino. Hva? Det er en veldig god uttale. Ja, det er en påklagelig uttale. Ja, men uansett, så han kom på besøk, og så... hadde jeg æren av han satt med i bilen, og så satt vi og snakket litt, og så faktisk har Jan Hisbert besøkt Norge en del ganger, og det var nok litt med tanke for å se om det var litt penger tilgjengelig her starte på nytt et profflag. Jeg vet ikke hvem han har vært i møte med og sånne ting, men jeg vet at nylig liksom? Nei, nå snakker vi om minst 10-15 år til bak i tid. Ja. For jeg vet ikke om han lever i dag. Men du nevnte det før vi gikk på, at det er en del av, når du ser på navnene her, så det går jo igjen både at det er de som i dag er sportsdirektører rundt om i alle lagene, de syklet jo mye på den tiden her. Det er jo folk kjente navn, og ikke minst sånn, man ser også noen, at det er noen, han der,
vad heter han, det fedre til ryttere som i dag sykler, så som han Van de Poel. Hva heter det? Adri Van de Poel, ja. Sykler vel her. Ja, du har jo flere her, så morsomt å se her på laget Superkonfekt, som var egentlig... Superkonfekt? Konfeks. Ja, konfeks, ok. Ja, det er en type butikk som H&M, ja. Så klesbutikk. Oh, ja? Ja, som er masse butikker rundt om i Nederland og Belgien på den tiden. Jeg vet ikke om det eksisterer lenger. Nei. Men det var faktisk det laget som var... som ble Rabobank etterpå. Mm. Ja. Så Jan Raas var manager, og når vi ser på det ryttere der, er Dirk van Hooydonk, og han til å flandre rundt i 89. Ja. Og, i 90. Han var du glad i. Han var jeg glad i. Ja. Men da ser vi også at noen ryttere der som heter Patrick Tolhoek, så når man følger litt med på sykkel, i dag på Jumbo Visma har vi Antoine Tolhoek, og det er effektivt sønnen. Ja. En annen ting som jeg synes er veldig morsom, når man ser på belgiske Histor Sigma Fina laget, for de hadde jo mange navn, den tiden historien av maling, så det kunne vært Jotun i dag, så har vi faktisk tre ryttere som i dag er sportdirektør i Quickstep. Ja. Så med Brian Holm, Wilfried Peters og Rik van Slijk, alle tre er sportdirektør i Quickstep. Ja. Og det samme med Maggio-brødrene, så det er jo FDJ i dag, så de kjørte da på Toshiba. Ja. Så ja, det er mange gode saker i den startlisten her. Ja. Men vi snakket om favoritten her, men fortellingen om Tour de France 1989 er vel først og fremst en historie om Le Mans versus Fignon. Det er det der. Skal vi løpe av toren dette året? La oss selge på løpet. Jarle, har du noe, du som er liksom løpeansvarlig i podcasten? Ja, en ting jeg fant ut ganske tidlig var at løypa er 3285 kilometer lang, eller skal vi si kilometer kort. Det gjorde den til den korteste Tour de France-utgaven på mer enn 80 år. Ja. Det er spesielt. Altså en kort løype på 3285 kilometer. Men samtidig reagerte jeg på at det er veldig mange enkeltetapper som er forbanna lange. Ja, det er helt ekstremt. Jeg tenkte jo når jeg kommer til etappe 4 bort til Belgia der, at her har de virkelig lagt inn en skikkelig klassiker etappe på 255 kilometer. Det er spinnvilt. Og så er neste etappe 278 eller noe sånt. Så 11, altså, da skjønner du hvorfor det dopa seg da. Ja. Når det blir så krevende. Men nei, og så var det jo Grand Depart i Luxemburg. Der var det en prolog, og så dro du over til Belgia etter hvert, og Spa. Der har du godt kjent, Gino. Hvor i Belgia er det du er fra, Gino? Ikke fra Spa. Nei. Nei, jeg er født og oppvokst i området hvor Flandern rundt går. Ja, det er en by som heter Ninove. Så faktisk, du kan sykle brostein, du? Ja, jeg kunne det. Ja. Så... Nei, men det er en sånn nabobygd var ankomst til Flandern rundt fra 1972 til 2011, tror jeg. Så det var sånn 5 kilometer fra huset mitt hvor jeg vokste opp. Kult. Så jeg er derifra. Du har sett og vært og sett noen Flandern opp igjennom, du? Ganske mange, ja. En annen ting jeg har reagert på når jeg så løpet her, er det er mye tempo. Yes, det skal sykles tempo over en lav sko her. Altså det er over 190 kilometer i tempo. Totalt. Altså 4 individuelle tempotapper, 1 lagtempo. Ja, men det var noe litt sånn. Skulle det først være tempo, skulle du sykle langt? Jeg tror jo på den ene der så bruker jo Greg LeMond bruker jo 1 time og 28 minutter. Helt spinnvilt. Få satt epon i årene mine. Ellers så kan jeg jo ikke være med på dette. Det er jo helt sinnssykt. Men sånn gjør det ikke lenger, Gino. Nei, men epon hadde ikke kommet til feltet enda i 89, eller kanskje så vidt, men det var jo helt annerledes, som vi sa innledningsvis også, så det var jo mye hardere. Dette vi ikke ser under den Tour de France her, er en dag hvor det går 2 etapper. Ja, det er også fint. Men du ser tendensen har endret seg. Vi kjører jo fortsatt mange kilometer, men ting har blitt litt annerledes. Det er sjelden vi får en etapp over 200 kilometer nå. Ja, og så slutter hele Tour de France med en tempo. Vi kommer jo litt tilbake til det. Det blir jo altså, det er jo en genistrek, men det kan du ikke vite i forkant. Nei. Men det gir jo den mest fantastiske avslutningen på Tour de France noen gang. Og hvorfor gjør de ikke det lenger? Dette skjedde jo 1989, det har jo ikke skjedd siden. Det må de jo teste igjen. Altså, se hvor spennende denne Tour de France var. Vi har jo ikke sett den spenningen siden. Men du nevnte jo Le Monde og Fignon, og det er jo selvfølgelig gjennomgangsmelodien gjennom hele Tour de France, men jeg er da nødt til å bare skyte over på prologen, for der skjer det jo syke ting som gjør at dette er
etter hvert two horse race I stedet for three horse race som det burde ha vært. Riktig. Hva skjer med Delgado, Gino? Jo, skal aldri glemme det, si det sånn. Det var meget spesielt, så for de som ikke vet, så når det en prolog, siste mann som starter I prologen han som vant Tour de France året før, ja. Hvis han med da. Og i dette tilfellet var det Delgado. Og så går startet prologen, og så kommer de til Delgado siste mann, og hva skjer? Han dukker ikke opp. Ja. Så han ikke der. Ja. Det starter klokka. Ja, de starter klokka. Det regelverket. Ja. Så venter de og venter de, og så han jeg tror mer enn 2 minutter. 2 minutter og 40 sekunder. 2 minutter og 40 sekunder for sent på starten av en prolog. Ja, det så det ødelag faktisk turen til Delgado. Så det forskjellige historier om hvorfor han for sent. Så, jeg får høre noe. De sa at han hadde vondt I magen og satt på då, at han glemte tiden. Ja. Og der naturligvis mange konspirasjoner ja, som sier at folk har gjort at han ble for sent, og som Jarle sa, Delgado var ikke veldig likt I Frankrike. Ah. Og da kommer vi tilbake, og så det skal egentlig komme fram I hver podcast dere har, den chauvinismen til franskmennene, ja. Som vi ser I mange ting, som de sier, det har ikke vært en tempo siste dag siden 1989. Nei. Så kanskje det hadde vært hvert år om Fignon hadde vunnet. Så ja. Det sånn litt en fransk chauvinisme, så det mange konspirasjonsteorier rundt Delgado. Men faktum at han var for sent. Ja. Så han starter egentlig med en skikkelig handicap. Ja, selvfølgelig, med 2 minutter og 40 sekunder I handicap. For han var jo ikke, hvis du ser på ren etappetid på den prologen, så han bare 14 sekunder bak vinneren. Ja, det blir 2.54 da, når du har 2.40 ikke sant? oppå der. Nei, han gjør jo en god prolog. Ja. I prinsippet som prolog bare en formalitet. Du tar på noen sekunder og spurter av foran, og så det for å skape litt hvordan etappeløpet skal se ut de første dagene, gi litt muligheter til for eksempel en spurter å ta gulltrøy. Thor Hushovd, for eksempel. Som har gjort det, så det er ikke en prolog som skal avgjøre GC-en I en Grand Tour, ja. Men for Delgado gjør det dessverre. Hvis du gjør regnestykket da, 2.54 blir det totalt da etter Breukink da. Ja. Men Le Monde jo ikke så langt etter, og I Paris så Delgado 3.34 bak. Ja. Taper han toeren der eller? Ja. Fordi det endret dynamikken helt. Altså han kunne jo, hvis han hadde vært oppe I, han gjør det, vi kommer til de neste etappene her, så gjør han det ganske bra, han jo på offensiven. Ja, men han gjør det faktisk mye verre for seg selv på den der dobbeltetappen som kommer dagen etter. Ja. Der skjønner ikke jeg helt hva som foregår. Jeg vet ikke hvor godt du husker det, Gino, men der, han skal vel rette opp alt da på en gang, og så blir det bare enda verre. Ja, jeg tror det blir rett og slett panikkjøring. Altså, han prøvde å gjøre noen ting med det med en gang, og trodde nok at folk skulle la han gjøre litt, fordi han hadde tapt så mye tid. Ja. Men det gjør ikke en tur, så det tar ikke noen risiko, så han prøvde og fikk det ikke til, og så jeg tror han tapte til og med enda mer tid. Så det bare litt senere I Tour de France når vi kommer opp I fjellene sånn at han etablerer seg foran og så at vi begynner å skjønne at han har tapt Tour de France eller muligens en skikkelig kamp mellom og Fignon for seieren ja. Vi kommer til det på neste etappene så det da dag 2 av Tour de France så det 2 etapper samme dag som ender først på dagen så går det altså en fellestartetappe som hvor det går et brudd og så kommer det etappe nummer 2 det da en lagtempo og her begynner vel dette subte til laget til Fignon viser vel at de de råeste det året Ja, det ser jo ut når de ser på startlisten og det laget de har satt sammen I Super-U og de har virkelig tenkt på den lagtempoetappen og ja, de biter bra fra seg når de ser at de slår andre lag med 32 sekunder og allerede 50 sekunder opp til 3 lag altså PDM også 50 sekunder ja. Så det var nok meningen at de skulle gjøre det bra der og så det andre ting som var bra at Da Silva som tok trøyen om morgenen I etappen beholder trøyen så de mister eller ikke mister, men de slipper å ta ansvaret ja. Senere så, og det ikke før
etappe 5 da, at, at Le Mans kommer første gang i, i ledertrøy. Så som taktisk sett, når man ser tilbake på det, kunne det vært ganske geniøs hvordan de tenkte i, i Super U. Så ta den tiden hvor det kan, men allikevel slippe ansvaret, og så presse de andre og gjøre jobben. Ja. Og så det jo mer krise for Delgado, da, for laget hans taper jo 4,5 minutter på lagtempo nå, så han ligger jo nesten 10 minutter bak han etter de første tre etappene. Og ikke det rart? Fordi på det laget der, til Delgado, der sitter det jo en rakker som skal sparke fra seg noen år etterpå. For der sitter jo en tempohest som heter Miguel Indurain. Han burde jo kunne sykle den tempoen alene for det laget, og det klarte å ikke tape 4,5 minutter. Ja, Indurain var allerede, hadde etablert seg allerede bra. Jeg tror allerede det året vant han Paris-Nice, og var jo foran ja, på ballene, kriterium Dauphiné og sånne type ting, men alene, det kanskje drar det litt langt, altså du må jo få de andre med ak, så ja, men Delgado var vel ikke så dårlig på tempo han heller burde... Nei, men da hadde de fortsatt bare to stykker, vet du, så ja. Jeg tror de hadde nok tenkt mer på et klatrelag rundt Delgado, ja. Mindre enn Grospe, man ser dem der, Melkor Mori, Rondon, baskiske... ja, så egentlig var det bare Dominic Arnaud som kunne hjelpe veldig bra i den lagtempoen, så taktisk bomber der, men taktisk bomber kanskje sett i etterkant. Ja. Så det tenkte nok helt annerledes enn Super U, som prøver å ta hver anledning og se hvor de kan ta tid, ja. Hvor Reynolds Banesto kanskje satset alt på Pyreneen og Alpene. Ja, for Super U hadde jo lest etappeprofilene. Du hadde lest jo, men det har de nok gjort i Reynolds Banesto okay. Men det, ja, det er jo forskjellige strategier og taktikk. Ja. Så, fordi du søker jo laget i fjellene når du setter opp et lagtempolag. Ja. Så det er jo forskjellige strategier, og kanskje de har ikke nok ruttere på den tiden i Reynolds Banesto for å kunne gjøre en forskjell i det lagtempo. Da må de satse på de ruttere de har, og klatre har de masse av. Ja, det er, de basker bare reiser til Baskeland og plukker folk der fra gata. Ja, samtidig, de har jo to kolumbianere med på laget, så de er ikke akkurat kjent for å kjøre bra lagtempo, men de er kjent for å kjøre rimelig fort. Klatre, greit. Ja. Ja, så beveger man seg jo inn i Belgia, og så er det noen litt ikke så spennende tapper her, men så er det som, eller er det noen jeg overser i alle? Nei, det er den klassikeretappen da, som starter i Liège, og jeg har lyst til å si at den stanser i Vaskehall, men da får vel trøbbel med Gino, men den går da over grensa til Frankrike etterhvert, det er brosteinspartier, og den er jo juicy sagt da, på 255 kilometer, og det her er vel... Vallonie og litt sånn Ardenne-terreng, og husker du noe konkret hvor den løypa faktisk gikk, og hvor de var innom underveis, Gino? Nei, ikke sånn helt i detaljene, men det har helt sikkert en vaskehall i Vaskehall, så det tviler jeg ikke på, men så Vaskehall er jo en ja, det er egentlig Roubaix, så Roubaix har delt opp i noen deler, og en av dem er Vaskehall, da sier jeg Vaskehall nesten selv. Ja. Så det avsluttet med noen bråsteinpartier, og så blir det litt småsprekk mot slutten. Gjelle Neidan vinner etappen. Så, Johan Museeuw er på tredjeplass. Johan Museeuw, ja, du ser Lilleholt, Kjef Likes, litt spurtere, Peter Peters, litt større karer. Ja, bråsteinsfolk. Og så Gjelle Neidan var jo kjent da for sin avslutning. Han var egentlig ikke noen topp spurter, men han hadde... Svær fyr? Ja, nei, svær. Han var kraftig. Ja. Så, ja, så, og han var jo kjent for å kjøre vekk helt mot slutten, vet du. Ja. Så kunne kjøre fra kilometersmerket inn uten at noen klarte å hente han igjen. Men det gjorde en sånn liten dummy, for det var Gert Jakobs, eller Hert Jakobs, som du sikkert har kalt han, som angrep først på ene siden, og så fløy alle på hjulet hans, og så angrep Gjelle på andre siden. Ja, det er sånn typisk hollandske triks, vet du. Også Hert Jakobs har jo syklet mange, mange år etterpå, syklet videre i amatørklassen, og vi... med Max på har faktisk syklet mot han, kan du tenke deg. Så jeg tror det er bare nylig at han sykler fortsatt mye, følger han på sosiale medier, og ja, det var jo sterke og ikke minst veldig lure ruttere. Men det var en ting vi glemte, Hanso. Vi pleier å snakke litt om norske deltakere. Ja. Og vi har tre stykker. Har
vi tre her altså? Vi har tre. Ok. Vi har, nå er jeg dobbeltsjekker da, usikker. Vi har, jeg kan si det, vi har Atle Kvalshold. Yes. Ja. Vi har Dagotto. Yes. Dagotto var med her også, ja. Ja, så har vi Janus Kum. Yes. En til det siste her. Janus Kum. Han har en speciell historia. Jag får höra. Oh, ja, det är helt säkert många här I Norge som känner historien bättre än han, men han var inte akkurat norsk. Nej, det hörs inte så. Jag tror han var estländer. Ja. Ja, så kom och cykla här I Norge, körde för Glomdal. Men detta är ju Sovjetunionen. Det är Sovjetunionen, ja. Hopper från Sovjetunionen. Ja. Så om vi kallar det Estland idag. Så han får hjälp här I Norge. Som sagt, jag känner inte helt till detaljerna. Så då måste du snacka med någon som Tor Haraldsen, för exempel. Mm-hmm. Som var I ledelsen I Glomnit eller Glomdal. Jag husker inte vad klubben het. Så cyklet runt här, tog norsk nationalitet och blev... Ja, han körde faktiskt VM för Norge. Jag husker han körde Ronse I alla fall. Som var I 88. Så satt faktiskt ganska långt med I finalen. Ja. Dette jeg kjenner til med Janus Kum at han syklet I et små belgisk profflag som heter Trident. Ja. Så Trident av Tugis. Så ja, at han var en meget spesiell fyr. Men her han jo på laget til Le Monde. Her han på laget til Le Monde, og jeg vet ikke Kum, jeg må nesten sjekke litt her om han... Jeg har sjekket. Ja, og der ser du, I 1993 kjører han I Trident. Mm. En annen ting du ser med, Le Mans, med Janus Kum at han nesten hvert år bytter lag. Ja. Mm. Så begynner I La Vicler I 1986, går over til, som jeg tror et lite amerikansk lag, Schwinn Icy Hot, kommer tilbake til Frankrike, kjører for Toshiba, og så I 1988 signerer han for luftslottet ADR, hvor han da I 1989 med På den møkkelaget til Le Mans. På den møkkelaget til Le Mans. Ja. Og så han med å vinne Tour de France der. Etterpå ser du han nytt lag hver eneste år. Men det jo kjempekult da. At det, altså nordmenn Tour de France. Altså jeg jo så enkel jeg at det jo ekstra stas. Atle Kvalshold som nevner jo kanskje mest kjent for meg I hvert fall. Som treneren til Tour de France. Men han var jo, gjorde seg jo absolutt ikke bort på sykkel selv. Ja. Nei, det var egentlig Roger Miller de skulle kjøre for da, på Peugeot-laget men han fikk jo da selskapet Le Monde år etter, og var med å vinne Tour de France sammen med han I 90. Ja. Men det jeg egentlig skulle si da, for jeg tenkte når jeg gjorde denne researchen, de norske glemte jeg jo helt, for det var så mange historier her av de store gutta, og liksom jeg ble helt mesmerized av de. Men så tenkte jeg Dagotto, hvor ble det han? Ja. Og jeg fant ut I går kveld at han sto av den fjerde etappen, altså der vi nå. Så måtte jeg finne ut hvorfor, hva skjedde. Så fant jeg en gammel VG-artikkel, for de har så bra arkiv ute på nett. Ja. Og dette sitat fra Dagotto. Jeg var I god form, men det gikk elendig I prologen. Det viste seg at sønnen min hadde smittet meg med vannkopper da jeg hadde vært hjemme. Jeg kjørte videre en uke. Det skulle jeg selvsagt aldri ha gjort. Ja. Til slutt ble jeg tvunget til å bryte av ledelsen. Det var en forferdelig følelse. Jeg hater å bryte. Ja. Han brøt altså etter den fjerde etappen. Det skal jeg bruke på den. Vi får høre mer når vi møter han senere I serien. Ja. Jeg la merke til at han brøt 1989 I Tour de France, men ja, jeg kjente ikke Dagotto så godt I den tiden. Det jeg husker fra Dagotto var, jeg tror, I sitt siste år som proffsyklist. Jeg vant han en etappe I tre dags oppbanne. Og jeg husker det veldig godt, fordi vi hadde skulket fra skolen for å gå og se på. Og da kom han faktisk inn solo, jeg tror det må ha vært 93-94. Han var I alle fall et EVM-rutter da, og han var sine siste to år I dette EVM-laget. Og da ble jeg, la oss si, I min verden kjent med Dagotto Lauritzen. Og en annen episode som veldig kjent for belgiske folk I Rundt Dagotto faktisk VM I Utsunomiya I Japan I 1990, hvor han velter. Ja. Så fordi han kikker bak seg, og så kommer Dirk de Wolf som belgiser, og han gir rett og slett Dagotto en, hva heter det, en ørefikk. Ja. Ja. Oh, ja. Ikke stikk I bottle, altså. Ørefikk for det der. Ja, så fordi han ser bak, og det sånn litt aktiv kjøring oppover bakken I Utsunomiya der, og så Belgien ligger bra til. Dagotto var bra. Han var sinnssykt bra rytter, han Dagotto. Så han var med der I finalen, men så blir det litt aktiv kjøring, og så velter han.
Og så velter nesten, eller det husker jeg ikke godt, velter han nesten Dirt Wolf da? Ja, det skal han ikke gjøre. Det skulle han ikke gjøre. Nei. Så han rett og slett fikk en ørefikk av Dirt Wolf på direkten. Jeg trodde du skulle si at du husker at det har gått og best fra Skal vi dansfinalen i 2008. Men det er heldigvis er det fra... Nei, jeg ikke helt, jeg ikke helt der. Ok, skal vi gå videre her? Jeg har en liten fun fact som veldig sånn nerd. Ja, ja, det var trøbbel podcasten. Med å få med seg feltet videre, for de skulle jo, nå var det utkanten av Roubaix, så skulle de til Bretagne, og arrangøren hadde booket to fly som skulle frakte de videre. Ja. Men det ene flyet måtte snu fra Orly-flyplassen. Ok, Ola, mener du? Nei. Orly? Ja, okay. jeg kaller det det. Og så var det sånn, de måtte liksom ringe Frankrike rundt og finne nye fly og sånn, så fant de Fokker-fly, som hadde plass til 48 passasjerer, og alle fikk jo ikke, kunne ikke bli med der. Nei. Så da ble liksom storlagene prioritert, da. Altså dere, PDM og gutta der, dere får kjøre først. Men sånn, det var jo hviledag dagen etter, så sånn rundt tretida, så var alle på plass der de skulle, da. Men det er jo litt krisen når du ikke får med deg hele feltet videre til samme tid, da blir det sure minner. Ja, selvfølgelig. Men pressen måtte kjøre via Paris, så det var 8 timers kjøretur for en del av det, 650 kilometer. Deilig. Så det var ikke noe pressetransport. Nei. Nei, det er, noen må passe på å ta vare på verne om pressen også, Jarle. Det hadde ikke du likt, hvis du hadde vært der nede i 89. Hadde altså, dere fått høre det? Tour de France er jo ekstremt mye kjøring i bil, det tenker jo ikke folk over. Men når jeg så den der ruta som vi snakket om i 2003-versjonen, med liksom start og målgang i Paris, og du skal gjennom alt. Altså, Frankrike er et stort land. Bare fra liksom Roubaix og ned til Bretagne. Det er ganske digert chunk med land som du skal forsere der. Så Frankrike er enormt. Ja. Jeg tror det er mye folk som undervurderer jobben i Tour de France. Så Jarle sitter på den ene siden med media og presse, og så sitter vi på den andre siden, og det er sinnssykt lange dager. Ja. Så for eksempel å komme til Starm, og vi alltid regner med en time mer enn vi pleier å gjøre. Men da folk er havet. Ja, og så er det omkjøring av PPO, som de kaller det, som på passage obligatoire du må følge for å komme til start. Følger du ikke det, kommer du ikke gjennom. Nei. Så du må, ja. Er det sikkerhetsmessige årsaker? For jeg tenker på, ofte når jeg ser Tour de France, tenker jeg sånn, dette er jo ikke sikkert. Altså, tilskuerne står jo opp i fjeset på rytterne på alle måter, ikke bare i fjellene, men altså, du er jo så tett på. Og det er uendelig mye folk. Ja, men det er overraskende bra organisert. Så helt klart i fjellene nå spesielt. Og det er ikke bare i Tour de France, når du kommer i Baskeland rundt, eller i Spania rundt. Ja. Så du bare kjører på tilskuerne hele tiden. Ja, de baskerne er jo glad i, og det smelter ja, litt der iblant. Ja, men du gjør jo det, for de kan ikke stoppe. Ofte er det i bakker som er over 20%. Du kjører med en rutter foran deg, en rutter bak deg. Ja. Så du må bare kjøre videre. Du kan ikke stoppe. Ja. Så jeg husker ikke siste gang i Vueltaen over hvor mange tår jeg har, og så speilet går i hjelpbyene til tilskuere. Ok, vi kjører 10, 12, 13 kilometer i time. Det er ikke sånn at de dør av det, men det er ikke noen kul følelse at vi kjører på folk uansett, tenker jeg. Nei, men ja, det, ja. Som okay. Sagt, vi kan ikke stoppe, men som regel går det bra, men i målområden og sånne ting er det sinnssykt bra organisert av ISO. Det skal de ha. Jeg har vært på en Tour de France-etappe, det var i Nîmes i 2005-2006, eller noe sånt. Det var helt rått, men det var uendelig mye folk. Og så du ser jo ikke en dritt. Altså, jeg drar litt, liksom, fan, så stas, nå skal jeg få med meg Tour de France, og stod jeg ved målet der, og så kommer de forbi. Og jeg husker, det var jo Thor Husa, det var jo god på den tiden, så jeg var ikke bare nysgjerrig i liten pjokk, nysgjerrig på om Thor Husa vant lei. Jeg fant jo ikke ut av det før jeg kom hjem og satt på TV-en, for du så jo ikke, så var det noe sånn, så du får jo ikke med deg så mye når du er da, som fan. Men annet enn livet og røret selvfølgelig. Som er... Nei, men for oss, vi får det ikke med oss heller. Du er ikke... Du bare ser at det er mye folk når du er helt ute av løpet. Ja. Så når du er ikke med, for når vi sitter i bilen, det er jo et krisesentrum å si det sånn. Du følger med på alt. Vi har 2-3 dataskjermer vi har TV. Du sitter og snakker med ruttere, du sitter og snakker med kollegaene, du får informasjon og alt mulig. Så du har ikke sett at det står 500 000 mennesker på siden av veien. Nei. Men er du ikke med, og du bare kryser rundt, da ser du... Eller noen ganger får du bare sånn kort blikk
For eksempel, du svinger inn til Tourmalet, og så kjører du 2-3 kilometer, og så når du kommer ut av det første bygget der, og du ser mot toppen, ja. Sånn, får du sånn blikk, da tenker du, shit. Ja. Men så det tilbake til ja, ja. Det normale, så legger du ikke merke til det.